Da kan vi ønske velkommen til Bislett stadion. Det duket for et toppoppgjør i Post-Nordligan. Lyn. Her kommer Lyn. Ja, glimrende. Drar seg forbi der også. Å, det nære. Henrik Elvevold. Det nære. Hadde plutselig et rom i mellomrommet der Nordbø. Nå kan Lyn komme. Skuddet kommer, men det det godt spill. Her kommer Lyn. Har folk inn i feltet, og skuddet går rett i mål! Anders Olsen gjør alt selv! I den siste tredjedelen her. Nå da, nå får de sjansen. Skuddet kan også komme, og det like til side for mål fra Sebastian Jørgensen. Og det bra slått! Og det det nære. Først William Selvel. Og så det vel Mindset som får den. Den kommer inn. Og så stusses den bakover. Og her da sitter den! Det 2-0, og han vi snakker om, Daniel Schneider, mannen som gjør det for Lyn. Det Nordbø. Går for korthjørnet der. Eller keep-hjørnet. Ja, det der bra gjort. Det der strålende gjort. Og slår den gjennom også. Der Pedersen. Og så blåses det for frispark. Han mener vel eggen Jan Halvor Halvorsens menn. Har levert de første 45. Her kommer den store spilleren, Anders Olsen! Og han finner Julius Gau! Etter bare 30 sekunder! Ja, og for en kalddusj! For Notodden, som sikkert hadde lagt slag. Ja, fint spill. Og der kommer Hellum. Han igjennom. Skubber bort! Men ikke nok fart på den avslutningen der. Eggen. Nordbø. Legget kommer! Å, det en kjempesjanse! For en sjanse for Adrian Berntsen! Mindset langt inn. Først på den Olsen. Og så da! Å, det nære. Selvfølgelig det også Hellum. Bare Nilsen. Opp på Hellum. Bare fører den videre til Anders Nilsen. Har med seg Elvevold! Åh, så spretter vel en litt feil. På midten der, Even Bydal. Men har vært god. Skuddet går rett på Pedersen. Noterer det som en liten sjanse. Ser ganske vanskelig ut. Her da, Daniel Berntsen. Ja, også den rett på ball. Kaster langt. Heddes den bakover igjen! Og der det scoring! Og det kaptein William selv. Han vil. Det bra gjort. Nilsen. Inn mot Hellum! Og der skulle du vel få scoringen din, Andreas Hellum. De vinner rett og slett 4-0 i toppen.